fixed limit, når det begynner å skje ting på fixed limit, da skjer det fort og gærlig. Og det gikk mest gærlig på slutten, Henrik. Ja, det gikk vel aldri helt min vei i dag. Jeg startet som nummer tre, men jeg... Når vi var to bord fra starten i dag, da lå du godt an. Ja, jeg hadde en fin siste time i går. Før man begynte å dele ut kort. Så da, utgangspunktet var bra, men tappte. Ja. Aces og Kings som tappte første halvtimen, da plutselig var jeg nede i hjørnet. Var heldig å doble, så jeg hang jo med, så det var jo helt ok. Men er det kanskje tegnet på en kvalitetsspiller? At uansett om det er litt tungt og trått, så lar du deg ikke vippe av pinnen, men du grinder og kjemper videre og sørger for at du ikke gjør noen sånn overoppheta beslutninger? Ja, det er jo viktig det. Jeg tror det er lettere for folk flest når de spiller limit. Du kan liksom ikke bare mure inn stacken uansett. Men nei, det er klart det, men det kunne også gått. Jeg kunne fint ha røket etter det også. Det er jo litt flaks-ufaks det. Siste hånda, A9 mot A-knekt, er kanskje ikke heller ideelle hånda når du ser hva han har. Nei, jeg skulle jo helst møtte en dårlig hånd. Det er ingen tvil om. Kongeknekt hadde vært et veldig mye lettere liv med en gang. Ja, eller S8. Eller, S8. Men ja, nei, jeg er klart shortest. Jeg har 500 000 på 50, 100 000 med 200 000 bets. Så jeg er veldig fornøyd med å bare få det på. Bare sørge for å få det på der. Og, ja. Enten så har du pokergudene med deg, eller så er de ikke med deg akkurat der og da. Ja, nei, også sånn, så short jeg var, så var jeg egentlig, altså selvfølgelig, jeg spiller for å prøve å vinne her. Men at den blir nummer fire, det er helt fair. Litt å klage over. Fjerdeplassen er jo tross alt det er over 220 spillere du er bedre enn da, i dette mesterskapet, i denne øvelsen. Ja, jeg hadde beste fra før, tror jeg var femteplass, så forbedret vi den i hvert fall. Og da snakker vi pallen neste år igjen. Ja, vi får på det. Nå er det vel 12 år siden den femteplassen, så kan det mulig jeg må vente. Nei, men det tenker vi ikke på. Du har jo tross alt blitt Norgesmester tidligere, så det er jo ikke første gangen at du er oppe og kjemper om titler. Nei. Og du skal ut og kjempe om en titel senere i kveld også. Ja. Du er en av de tre som sitter igjen på 8-gamen. Har en mulighet og en plan om å prøve å bli Norgesmester i kveld. Og der var du også når det finalebordet startet. Du hadde ikke beste sjetonger der heller. Nei, men der lurer jeg på om jeg lå som nummer to, kanskje. Så jeg hadde litt bedre utgangspunkt inn på finalbordet der. Men nå i kveld så er du en ganske klar nummer tre. Ja, klar nummer tre, men mer spillerom enn jeg hadde her. Ja, så, det for det er ikke så... Som jeg sier klar, de to andre har omtrent like mye, og du har noe mindre, men det er nok sjetonger å spille med. Ja, det er det. Det er ikke noe hastverk. Nei, men taper du. Blir du skutt på en stor pott der, så er det fort... Da er man desperat. Hvis vi lover ikke si det til noen, hva er dine sterkeste kort mot de to andre i 8-gamen? Det er å være heldigere enn dem. Er det to karrer som du som har noen svakheter, eller har noen spill som er, hvor du kan utnytte deres eventuelle mulige svakheter? Jeg tror det er noen av spillene jeg er bedre enn de, ja. Men jeg har veldig stor respekt for begge deres game. Ja, de fire siste var der er skyhøyt nivå. Tarjei spilte jeg et game mot for 10 år siden, og han har holdt på lenge. Tor William har levert veldig bra de siste årene. Så jeg har stor respekt for dem, så jeg må prøve å være heldigere enn dem en kveld. Det tror jeg skal være. Så langt, jeg tenker på heads-upen, jeg tenker på 8-game, jeg tenker på fixed limit. Det har vært knallsterke felt i dette Norgesmesterskapet så langt. Ja, det er jo litt variert, men det er jo sånn det pleier, da. Det er mange gode, du skal slå ut mange gode spillere på veien for å komme helt opp på toppen der. Absolutt, og det har vært, finalbordene har jo vært holdt skyhøy kvalitet. Ja. Hvis du ser de fire som er i en heads-up, er jo alle fire veldig gode spillere. Så det blir mange verdige Norgesmestere denne uken. Skal gå i hvert fall to av dem senere i kveld, og skal vi bare si at vi tar et seiersintervju nærmere rundt midnatt en gang i dag? Ja, jeg synes det høres ut som en grei plan, jeg. Ja, men da har vi en plan. Ja. Tollefsen og jeg, vi har en plan. Det blir et seiersintervju rundt midnatt-ish, eller kanskje litt ut på natta. Vi ser hvordan det går.